få den til nå. Så flink. Men de ungene skal bare være tillate ikke de skal være unna. Nå skal du ha ut en til, vet du. Sånn. Bry oss om å filme. Den går jo bare så fort bakom. Sånn. Sånn. Nå er det trøtt, og nå har jeg spist litt grann. Så nå kan mora få litt fred og få ut det siste. 3:15 klokka nå. Så de er mett og gode, de har spist masse. Veldig fin guttene her. Se den røde fargen. Flekkene. Fine unger du har fått. Små, men de måtte jo bli små. Det var så mange. Det går nok helt bra med dem. Ikke for små. Fra 123 til 156 nå. 132 det mellom. Det er han som kom først. Skal vi bare stoppe her? Tror ikke det at du vil komme så bare sånn ut. Det begynte å presse litt. Nå blir du trøtt igjen. Skal du sove? Ok.